For meg så er Jomfruland helt magisk. Jomfruland er en øy som er liten. Den er 7,5 kilometer lang og 1 kilometer på det breiste. Men kontrastene er store her. Vi har sandstrender, vi har dyrka mark, vi har veier og stier, vi har skog, og vi har rullesteinsbeltet som er i 7,5 kilometer fra ende til ende. Jeg kom hit for 22 år siden og begynte å leie ut sykler. Og jeg trives så inderlig godt her ute. Jomfruland er spesielt godt egnet for sykling fordi det er så flatt. Og det er så mye å oppleve. Hasselskogen, Eikeskogen, Tårnkjerna, Tårna. Og Ruth guider jo så glitrende rundt her og forteller historier.